oppdraget å dra i gang en liten poesisak på vinyl og kaffe. Som de fleste kanskje vet, så har jo nordisk poesifestival Rolf Jacobsen-dagene, det må vi si. Nå har vi, som mange vet, 10-årsjubileum for festivalen. Det er noe poesi i hver eneste krok i hele byen her. Her så er vi for første gang, og det har sin enkle forklaring at det er første året butikken her er i drift. Men vi har funnet at noe bedre plass for poesi finner ikke jeg her. Hvis du ser rundt på veggen her, så er det også veldig mye poesi. I alle hyllene rundt her er det vanvittig mye poesi. Veldig mye bra. Du bør ikke bla lenger enn til det for Dylan borti der. Så er det veldig bra. Det er et par meter med veldig dårlige poesier, og det er det. Og vi hadde da en diskusjon på hvem skal vi ha til å åpne og få lov til å debutere, være førstemann på vinyl og kaffe, så havna vi på at vi burde ha noe som var så lokalt som mulig. Det var noen som ymta fram på om å få Bob Dylan hit. Det ble litt lite lokalt, så det droppa vi. Og vi stoppa da på Frank. Vi føler det er et veldig ok, trygt og godt valg. Og så er det alle store, viktige presentasjoner, så har jeg sett at det er viktig å ha en liten jukselapp, faktalapp. Så før vi slipper til unge Frank Eriksen, så tar vi litt rann facts. Det var han drevet med. Vi rekker jo ikke alt, selvfølgelig, for da blir vi her. Ja, og Uster er veldig opptatt av å fortelle at den har installert toalett ned i kjelleren. Ned trappa og rett fram. Det er båt for å gjøre deg på utsida. Frank Eriksen, ja. Han regner vi som Hamarmann. Selv om han er født et par diktsamlinger til høyre og ned, fort der, så regner vi som en Hamarmann. Han er da i tillegg til forfatter og parterapeut, familieterapeut. Er det noen påmelding og sånn der? Kan skrive oss på liste før vi går. Siden debutsamlingen Dein Rare i 1975 har han utgitt en rekke diktsamlinger. Blant annet Stier av lys, Åretak blink, Dunkel slekt. Han har også skrevet viser og skuespill, og i 2011 debuterte han som romanforfatter med Bureiseguttens jordveg, en roman med selvbiografiske trekk. Det hørtes litt skummelt ut. Eriksen har samarbeidet både med musikere og bildende kunstnere. 96 utgang CD Blå viser, soleslaviske toner. Siste bokutgivelse kom i 2015 med tittelen Uroen reiser hodet. For dagens opplesning har han valgt følgende overskrift. Lyset i mars klinker på tangentene. Og da har vi DJ innleid for anledningen, Håkon Busterud, bak her. Så hvis det blir noen tekniske rariteter dere ikke skjønner noe av, så er det hans skyld. Yes. Da overlater jeg ordet til Frank. Vær så god, kan du gjøre og si hva du vil. Jeg skal lese et dikt som stod i et diktsamling i 1990 med Så lenge jorda finnes. Ol av pekefingeren over doggete glasruter tørket bort. Ol av kulepenn over smale avismerket gjemt til de ble harde papirkuler i vaskemaskin. Ol av laushuset en solsommerkveld skinner over morkne plankerester etter et dansegulv der trinnene betydde lite, rytmen alt. Og da kan du si den som var en slags konge i Finnskogen innen musikk, der betydde nok Trine og mye da, for det var danser gammeldans, og han er Kalle Julabo, Karl Julabo. Og han var født i 1893 og døde i 1966, og jeg har selv sett en Kalle Julabo live. Og nå er det slik at
Det var en kar jeg møtte her på vei ned, hvor var det du ville svigersønn til svigersønn av Seine Adolfsen? Finnskogens værprofet, var det det du sa? Ja. Jeg hadde ikke tenkt å lese dem, men så ved at det er folk her, det er en slags form for kommunikasjon dette her. Og så så jeg Hanne Lystad kom også, og så møtte jeg Sofus som jobber på Meteorologisk institutt i veldig mange år. Jeg leste at det er diktet for den husker, og det står også en bok jeg ga ut i 1993, som heter Finnskogens værprofet, for det har dukket opp så mange andre profeter nå som ser ut som bygdeoriginaler og mye rart. Men han Einar var liksom veldig naturlig der, og hvorfor jeg vil lese det er fordi det er nær det stedet han bodde, der det er sånne kalde julabofestivaler på svensk side, Jerpliden, og Einar bodde i Påsåsen. Da leser jeg det. Det skal jo være retrospektivt at det er sånn. Han var da 90 år, Finnskogens værprofet. Jeg leser langtidsvarslene dine, Einar. Det lukter kvae og nyslått hei av dem. De følger lundelassene der hestmøkka var det eneste utslipp i skoger som tiet under snøskavlene. Eller raden av vildstrå, der jordslåtten bakketørk i steinhellingene, værstikkene og rette seg etter, der du la vegen, fant skogsinne ditt på navnløse graver. Møysomlig noterte du ned de atmosfæriske forhold i rommet mellom berg og blåning. Tross menneskeslektas alle utslipp, tror jeg litt på deg. Jeg som vokste opp med innlagt strøm og meteorologisk institutt. Selv i dag, med satellittbilder av værrota snart halver jordkloden over, henger istappene, reirstråene og stjernene i takskjegget ditt, som under haka til en sann profet. Og da sa han Sofus Lystad at Kristian Tregde, en gammel meteorolog på skjermen, at han hadde direkte kontakt med Einar Adolfsen. Det var veldig... Det synes jeg er veldig bra. Og hva det gjelder dette med hvorfor jeg skal dra fram en... kaller julabo, det er at jeg skal bruke en av de mest kjente låtene hans som grunnmusikk til to dikt jeg skal lese. Og det er jo selvsagt Livet i Finnskogen, en veldig urinnspilling av Livet i Finnskogen, dette her. Det er ikke alle her som kanskje kjenner låta, men de fleste tror gjør det. Og det er en sånn anekdote knyttet til Livet i Finnskogen. Jeg var på Lindheim ved Linna i Åsnes Finnskog. Så møtte vi jo, så var jo lokalet fullt selvsagt, de kalde og gutta spilte og... Og der gikk jo brennvinnet inn, og etter hvert så ble det forferdelig slåsning. Det blir jo omtrent alle slås mot alle, og det har noe med innestengte følelser å gjøre, og mye sånn. Da man drakk den gangen, så drakk man. Og det var jo brennvinn selvsagt. Og det hele endte med at den kalde og ko måtte gå ut bakdøra, og måtte slutte å spille der. Så er det den berømmelige drømmen om Elin. Dere kjenner kanskje fortellingen, men han... Det var jo borte i Jerpliden, der ved Einar Adolfsen, dette her. Der han kom hver sammen, han kalde fra Stockholm, og... Så jobber jo en pen jente der som heter Elin, da. Det sier fortellingen også neste sommer som kom tilbake, og da var Elin død, av tuberkulose, som det heter en gang. En annen sak er vel at den kalde har vel ikke komponert noen av de to låtene, men det var han som gjorde dem likevel. Han spilte på en måte på et eget sug, ble det sagt. Og han hang etter med bassen. Det ble veldig sånn urmusikk, så man skulle prøve å finne at det er Håkon. Da var det Livet i Finnskogen her først. Thank you.
Han, far var død, så skrev jeg dikt. Det var ingen som likte å danse så mye som far min. Men jeg var liksom bruk av det der, og da skrev jeg diktet «Danser du ennå, far?» Slik du svingte deg ut av TV-timen din med stugolvet som folkets hus. Hørte du et tre fjerdedels takt gjennom disen? Du svøpte deg, skrudde du på styrken, holdt hendene rundt livet. I blå øyne klart opp, blyg satt jeg. Danser du ennå, far, i meg? Så var det de røde skoger der finskogene kalte. Det var for der bodde kommunistene. Og Einar var også kommunist, og fremme i bygda var man arbeiderpart. Egentlig handlet det vel om det samme som det Oddvar Nordli har sagt, smør på kaker, ja. Her er da diktet i skogene. I skogene kaldt i røde, det hjerte ulmende stivklaka busser under, briske plassen skrumpe inn som nesten ikke fikk snudd som natta. Var drømmen om Elin alltid sterkere enn drømmen om Lenin, like inn i trekspillet titanleire. At jeg er gode venner med en som bor i Värmland, og han har vært med også litt på poesifestivalen. Han heter Bengt Berg. Det er veldig mange som kjenner Bengt Berg, en veldig folkekjær poet. Han kom også inn i riksdagen, svenske riksdagen. Han kommunerte nå på Vänsterpartiet kommunisterne, så han måtte stå der i 4 år også. Ja. Og her er det da, vi har litt kontakt, akkurat den kontakten vi skal ha. Og her kommer lyset i maskin. Meiler fra poeten Bengt Berg i Värmland. Meiler fra Bengt 1. mars. Svanenes måned, skrev Rolf Jacobsen. Den gang jorden i soler var vatten. Avstanden mellom Hamar og Torsby var en 14-åring. Den yngste flyktningen på egen hånd under 2. verdenskrig, Paul Kristiansen, lever ennå på flukten til Sverige, når han kjører i sin elektriske rullestol gjennom Strøsanda i Hamar. Jeg fulgte han for mange år siden dit han kom, til Mosina Ho. Hulda levde ennå, hun sa, her tror vi på Gud, eller Supergjæros. Berge forfedrene til Tipp, oldefar min, kom over helt fra Savolks. Og så er det tilbake til Bengt. I en kveldsmeil skriver han, hvis det er på, og nu er det fullmåne, samt vår i sikte. Jeg skriver, lyset i mars klinker på tangentene. Bengt reiser seg fra tafle, vi er hans skog. Tangentene så mange, månen i de gule sneglene som alt kryper fram fra sine frostfrie gjemmesteder, er fra nesten samme skog som min. Vinyl. På Vinyl og Kaffe Hamar AS, Nordisk Poesifestival, lørdag 11. mars 2017. Etter så mange år sammen, denne fremmed for hverandre følelsen, kjente jeg deg, som Rolf Jacobsen skrev da hans kjære Petra lå død plutselig i desember 1983.
Tre år etter at slagordet Make America Great Again hadde hjulpet skuespilleren Ronald Reagan inn I The White House. I alt digitalt når det våres 2017, etter at forretningsmann Donald Trump gjentok og gjentok det samme slagordet til han havnet I samme hus, går jeg på tastetuttene til Only You med The Platters. Mange afroamerikanere sitter fortsatt bakerst I bussen. Jukeboksen, myntinnkastet virker, knappestyringen. Og med bjørka reis seg der kaffen med Datias musikkmaskin sto, rett over vegen for kooperativen på stedet jeg kom fra. Armen som løftet fram singelen med første sangeren Tony Williams der. Den lyse stemmen, du, jeg. Only Only you and you.